egentlig raskest? Menneske eller denne alminnelige svarte skogsneglen? Det det vi skal teste i dag. Har fri sneglen en sjanse, skal jeg la min assistent gjøre testen. Meg og Steile, det virker litt urettferdig, synes jeg. Så, Brutus. Ikke gi opp når det har begynt. Og testen enkel. Vi skal se hvem av dere som fortest klarer å drikke opp et glass melk. Løft sneglen opp til glasset, du, Brutus. Jeg hater sånne vesener. Så skal det endelig bli avgjort hvem som er skapningens herre. Menneske eller sneglen. Klar, ferdig, gå! Ja, men Brutus, hvorfor drikker du ikke? Derfor du skjønner... Men melk er sunt året rundt, nei. Og så kan vi ikke bare la den ekle sneglen vinne. Drikk nå! Nei, den... Nå vel, i menneskets navn sier jeg det vel selv, da. Yes! Det var klumper inn, jo! Virker ikke kjøleskapet? Ja, ja. La oss nå se hvordan det går med den stakkars sneglen i konkurransen vår. Men sneglen, den jo borte. Den datt opp i glasset, den. Ja, men Brutus, er det galt, sneglen? Nei, dette her er mitt glass, og her har det ingen snegle. Men da... Åh, nei! Tematesten sier takk for i dag etter denne enestående testen som ble... Proffen, hvem var det egentlig som var?